Hjertelig velkommen tilbake til en ny episode av Jan Martin spiller Resident Evil 4. Og når jeg forlot dere forrige gang, så nevnte jeg at nå var det noe som kom til å skje som jeg var veldig glad over. Og det bare rett og slett at vi kan be deg gjemme deg. Det hadde jeg faktisk glemt. Og det var en gledens dag å komme på at det faktisk var a thing. Så da kommer ikke hun til å bli funnet av landsbyboerne uansett hvor mye de prøver. Og vi har da full frihet til å gå rundt i bygda og bare være apekatt. Så da skal vi akkurat gjøre det. Ser jeg det da? Er det noe spennende her igjen? Det husker jeg ikke. Det var noe blad. Sarah and the third party, bla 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 bla, ok. Sarah er da han, Louis Zera, han andre duden vi møtte på når vi ble pent og pyntelig vist hvor skapet skulle stå av sjefen selv. Og han kan det tyde på at er medlem av en tredjepart, og at det er noen andre som er ute og snoker og sniker enn bare oss og den amerikanske ambassade. Så hvem kan det være, man tror? Det er for så vidt heller ikke godt å vite hvis du ikke kan Resident Evil lore fra før, men kanskje møte på noen kjentfolk. Hvis ikke så viser de seg før en siden. Åh, her ble det party. Party in the lover her. Så, peng også, peng også, peng. Da var jeg veldig heldig med Plagas. Så da er navnet på de der guffedittene som detter ut av huporom innimellom. Når de har røyka for mye sokker der, vet du. Oi, det noen flere her. Er det opp en etasje, kanskje? Ja, det var det. Kommer da, brura. Kommer da. Sånn, ja. Stryker, kile. Ah, crap. Skal vi se. Det er greit. Au, jeg sa det er greit. Stemmer ikke du mot beviser det at det er greit? Se. Hå. Reaksjon El Gigantos del Digros, Jan Martin. Nice. Er det noe her? Litt ammo kommer alltid godt med. Får vel slenge ned på en vanlig herb. Trenger ikke sånn super pimp herb ennå. Så er det der, er det noe mer spennende her nå? Er det det? For det var her vi fant der bak, ja. Fant vi jo den butterfly lampen, men jeg mener at det er ikke noe kjempespennende i den nå. Nei, det var faktisk ingenting, så da er det greit. Men er det noe mer spennende her inne da? Mer ammo, ja takk. Tønner er alltid stasj. Er det kanskje noe mer ammo her da? Nei, men det er herb, ja takk. Man får vel tilbake det man bruker, altså. Det på sånn flotte. Det på sånn man liker med den mannemann. Ja, nå begynner det nesten å bli en dårlig spøkspanjol. Jeg er ikke jente. Så nå får du passe ned på deg, altså. Ikke være så forbanna frekk. Så hopp ned hit til meg. Sånn, ja. Så. Sånn. Så. Sånn. Oi, det var ikke planen. Men det har vært oi, det var lucky det. Jeg har generelt vært veldig heldig med det her, så og det er jo en fin ting, at du trenger ikke fysisk å gå bort og be hun hoppe ut av den jævla containeren hun ligger i.
Det er bare å puste litt, så kommer jeg snikende selv. Jeg er flink jente, klar i kjøl, vet. Det er ikke verst. Så AI'en er ikke sånn halveis gæren når den vil. Men det er det da, når den vil. Det er ikke så ofte. Så da husker ikke jeg om det var det her som var riktig. Nei, det var det ikke. Du kommer jeg vel ikke rundt uansett uten hjelp av min, så da må jeg vel ta deg imot det. For jeg mener vel ganske bestemt at det er... Det er inn hit til høyre vi skal. Er det ikke det? Få se. Map. Jo da. Det er en av plassene vi skal. Ja, nei, det må da være dit. Jeg bare husker på død og liv ikke hvordan man kom. Jeg er noe dum også da. Jeg så det med en gang. Vi må klatre opp, og så må vi hoppe over vinduet, og så må vi ikke klatre ned der, men vi må hoppe over her. Så, må jeg ta imot deg fordi du er udugelig, og så kan vi da hoppe videre. Så du er dum, jeg vet. Nei, nå kødde jeg igjen, vet du. Det er ikke hit jeg tenker i det hele tatt. Men jeg ser jo fortsatt hva løsningen var, så jeg var jo inne på det, men jeg klarte bare å gjøre det feil to ganger. Det, ja, ja. Jeg har aldri blitt vært beryktet for å være en smart mann. Det er greit. Noen må være dumme. Noen må være dumme så andre føler seg bra. Så da tar jeg på meg den. Jeg tar den på min cape. Det er greit. Så... Siden jeg bare ikke tør at du går videre her, så skal jeg skyte. Jeg gidder ikke å gå helt inn og begynne å whacke rundt. Piggyback! Oi. Kan jo være behjelpelig når jeg vil. Jeg understreker det jo, når jeg vil. Jeg er jo flink jente! Klarte det helt selv. Nesten da. Jeg hjelper deg over. Men da tror jeg vi sier det er greit for denne gangen, tror jeg. Nei, vet du hva, så det får være grenser til hvor kort man skal i episoden sine. Så da, ha da, sjef. Har du noe stash? Ja, så dårlig ut. Ja, nei, du har ikke noe stash. Det er greit. Ut på tur. Oi, heisann. Ja. Leon, I have some bad news. Hufta. I'd rather not hear it. Well, I'm afraid I have to tell you anyway. We've lost contact with the chopper. Someone must have shot it down, though we can't determine who. Great. We're prepping another chopper for you. Murphy's Law. Meanwhile, I want you to head towards the extraction point. Og noen sier at Murphy var en optimist. Så da har helikopteret vårt blitt skutt ned, og det er jo koselig det. Da må vi bare prøve å finne på noe. Say it, but we're sandwiched, all right. Quick, in that cabin. Nå ble vi plutselig jævlig populære. Oi, oi. Leon. Small world, eh? Men god dagen, Louis. Ut på tur du også. President's equipped his daughter with ballistics too. How rude. And I don't believe there's any relevance with my figure and my standing. Who are you? Oh, excuse me, Your Highness. Perhaps the young lady might want to introduce herself first Som, before asking someone. De fleste kanskje skjønt hun er litt dritung. Her name's Ashley Graham, the president's daughter. Is she... Well, you know. Don't worry. She's cool. Never mind. There's supposed to be some kind of obvious symptom before you turn into one of them anyway. Look. Oh, party over here. Upstairs. Okay. It's game time. It's game time. Ja. Ikke gay time altså. Så da må vi begynne med å blokkere noen vinduer her.
For her kommer det folk fort, og det kommer mange. Så da må man i hvert fall prøve å gjøre livet halvveis lettere for oss selv i hvert fall. Så det er greit å bare ha ett vindu oppe til enhver tid. Så man kan begynne å tynne ut flokken så tidlig som mulig. Så er det fint med Louis her at han bare legger fra seg masse stash mens vi drar slåss. Så det kan jo fort hende at man har mer ammo i denne kampen enn når den begynte. Når den er ferdig. Oi. Det var strengt tatt en strekkledning, ja. Men det gikk greit. Men sånn sett så vil den jo helst at det skal dø så mange som mulig inne i huset. Fordi selv om det er helt kvalmt mange av disse, så kan de fortsatt droppe stash. Og stash liker man alltid. Om det er ammo eller... Oi! Om det er ammo, eller om det er penger, eller om det er herbamare. Da begynte det i hvert fall å bli såpass populært her at vi tar fram Mr. Haglå. Ja, shit. Holy shit! Speedy Gonzales. Så missionen her er bare å overleve. Så langt går det greit, men jeg mener husk at det bare kommer flere og flere. Så bare ta en chillpill enn så lenge. So far so good. Det er famous last words. Så hvis du ser nå et flashbang. Og da døde han med en gang. Så det er ikke gærent. Nei. Ok. Da kombinerer vi den med en sånn, så får vi mer helse. Leon upstairs. Ja, jeg sitter litt fast her, jeg skjønner du, kamerat. Skal vi se. Sånn. Så kommer jeg. Og jeg husker ikke her om de begynte med... Det gjorde de. Om de begynte med stiger. Så det er jo flott det. Frem med hagla igjen, tenker jeg. Kan nokke den ned, ja. Det hadde jeg glemt. Jeg møtte på Louis i sånn cirka 3 sekunder, og han har allerede gjort mer enn det Ashley har gjort og kommer til å gjøre. Det lover godt. Ikke best, kanskje, men jeg setter noe pris på den. At den bare fortsetter å gi oss stash, det... Man kan sette pris på det også. Nå begynte det å bli populært her. Ned med dere. Au! Ja da, det går bra. Det går bra. Nå tror jeg faktisk det begynner å hjelpe her, altså. Jeg husker ikke om det er sånn nå at vi må drepe alle de som er igjen, eller bare... Ja, det er tid på dette her. Men det begynner uansett å se greit ut. Oi, Justice. Jo, takk. I have use for that. Men nå må du vel roa seg snart. Og det kommer jo mange som ser. Kan vi se... Interface. Der. Nei. Det var dumt av meg, tror jeg. Å, herregud da. Nå er det litt vel folk som det er, som du ser. Ah, crap. En ting som ikke skal undervurderes er damagen på...
Holy crisp. Looks like they're backing off. So, what do we do now? The bridge I crossed to get here is out. So I guess we have no choice but to keep moving. I forgot something. You guys go on ahead. Louis. Well, that's oddly specific. Jeg glemte noe, jeg. Ja, nei, men det gikk jo helt greit på ræva det. Så, det i hvert fall, det betraktelig mer hjelp inn Louis enn det der i Ashley har vi sett. Det eneste som bekymrer meg veldig nå er at vi brukte opp alt av healing items på den, det lille runnet der. Så håper ikke vi trenger alt for mye av det i nærmeste fremtid. Men med det så takker jeg noen gang for meg, og vi ses til en ny episode av Resident Evil 4. Ha det!